Hei og velkommen til en nok gang Pokémon-video. Jeg har møtt mine linser, eller linserlys som jeg kaller dem. Så vi kan ta og høre med han her. Hei! Linserlys. Hallo. Hallo, hvordan går det med deg? Det går helt fint for meg. Hva er det beste Pokémon du har fått til hittil? Vaporeon, eller hva den heter. Vaporeon. Utviklingen til Eevee. Ja, det er Vaporeon. Den er veldig, veldig, veldig bra. Hva med deg? En Hypnor 563 CP. Det er ganske høy, og du er level 10, du. Ja, level 10. Min beste er en Hypno i 771. Du da? Jeg aner ikke. Aner ikke? Du viste det i stad, eller var det? Jeg husker litt. Jeg husker. Ja, han var for en bra en, det har du. Ja. Du da, har dere noe bra da? Jeg har en flyvenavn i 749. Var det fordi jeg kaller det flyvenavn? Mm. Ikke helt hva de driver med. Vi må se hva de driver med. Jeg vet ikke hva jeg driver med. Jeg hjelper han med screen recording. Åja, fordi vi skal ta og lete etter, ja, jeg kaller det shamaner. Forhåpentlig så får jeg min Magikarp, men jeg har ikke fått noen Magikarp i dag. Shamander! Shamander! Shamander, eller? Shaman. Engt og greit. Shaman. Så hvor mange tror vi får tak i dag, da? Vi skal sove at det er fem stykker, så... Fem stykker? Faren min er fem stykker. På hva da? Pokémon. Ja, spiller faren i Pokémon? Ja. Hva skjer med det? Det er veldig bra at foreldre... Han er level 12, jeg er level 11. Han er level 12. Det er bra at foreldrene... Her er Shaman, ja. Fant du den? Ja. Fant du? Ja, det gjorde ikke jeg, nei. Du bruker ikke noe incens... Nei. Jeg kan starte en incense. Det er jo, som du ser her, det er... ja, nå er det tre. Å, nå kanskje han kommer opp. Jeg fant Paras, ja. Paras er bra. Hashtag kommer opp. Hei! Oi, nå ble jeg missen også. Det var jo fint. Og du lurer på hvorfor. Yes, da, Tobi og Danny. Da drar vi på Pokémon-jakt og eventyr. La oss gå! La oss bygge! Jeg driver leder. De har jo fått Magikarp. Jeg har enda ikke fått noen Magikarp eller Charmander. Så de er veldig, veldig, veldig... De har veldig flaks. Det er en som slår med en ballong. Og da tar vi og gather litt Pokestop. Eller Pokeballer, da. Vi fikk da Revive, Berry og Pokeball. Finner du noe, Danny? Nei, men jeg ser at det var fem Charmander i nærheten. Å, fem stykker? Ja, jeg har ingen Charmander. Nå har jeg tre. Jeg har alle tre startpokémon, da. Jeg har fire. Har du sett noe spennende på veien, da? Nei, ingen. Så er drowsy, og så er det som vanlig. Det er veldig vanskelig hvis du skjer med, men det går. Ingen som har fått noe? Nei. Så på denne. Eller fire da? Ja, fire, ja. Jeg har så fire. Du lyver. Jeg kan ikke telle, beklager. Jeg fant en Zubat. På Zubat? Ja, den der. Jeg fant ikke en dritt, ja. Nei, det er ikke noe bra her. Er det en vanntid? Som du ser, så er det jo... Nå har jeg fem shamaner her, som du ser her. Det er fontenene. Jeg har tre. Det teller folk som vann. Jeg har null. Null. Samme gjør den der i mitt liv. Hvor mange har jeg, skal vi se? Jeg har fire. Du har fått fire, du har... Fire. Nei, vi får bare lete, vi da. Jeg har fire! Det, ja. Hva vil du si er best, Kasper? Overeksponering? Paras! Undereksponering. Paras! 119. Ikke så kjempebra. Det er innenfor. Det er langt innenfor. Ja, nå driver vi å gå litt rundt omkring. Vi har gått litt fra monolitten. Enda så har ikke jeg sett den eneste sjel av en Pokémon, altså, ingenting. Egg! Hoho, to kilometer egg! Dette her, skal vi se hva vi får, det er... Nei, jeg vil få en Zubat. Nei, Magikarp vil jeg ha. Ikke at jeg får det, men... jeg fikk en Zubat. Det var det jeg sa, Rattata. En Rattata i to kilometer egg, men i to kilometer så får man mer standard-Pokémoner. I fem kilometer så får du litt mer... Kjellene og 10 kilometer får du rare, hvis jeg husker riktig. I stedet så åpner jeg 10 kilometer, det fikk jeg da. Hvem er det? Elektribuss. Og elektribuss, den er fin, altså. Hei. Ja, Tommy, finner du noe bra? Nei, det gjør ikke. Jeg finner ikke noe dårlig heller. Jeg ser jo så veldig mye bra, men jeg får den ikke. Du får høre med han her.
Team Galactic. Han tror noe bra. Team Plasma. Nei, Plasma vi driver med å søke opp onde team med andre spill. Åh, der spawner en Rattata. Æsj! Der nede, det ser han ikke, men er der. Ja, har dere sett noe bra da? Nei. Nei. Ingenting. Jeg har fått en Eevee, men den gikk bort. Men Eevee er jo i hvert fall noe bra. Ja. Eevee og Magikarp er jeg glad for. Jeg mangler ett Eevee Candy, så kan jeg evolve den. Åh, hva har du lyst til å evolve den til da? Hva er det du får den til, Jonas? Du har den. Fordi jeg visste ikke at man kunne bestemme hvilken man ville ha, så jeg fikk den flamme-greia. Ja, den er veldig fin, den flamme. Jeg ville ha den vann... Da må du kalle den... For å få flammeversjonen, så tror jeg du må kalle den Pyro. Pyro. Yes, det må du. Og så må du ha flere. Jeg husker ikke for flamme eller vann, for det var de to jeg fikk først. Nei, vann der! Da fikk jeg deg til å se på meg. Jeg tror ikke vann er Pyro. Hvor filmer du med nå, da? Skal du ta T-banen til Kjelsa, sier du det? Du har den Kjelsåsen din. Ja, jeg prøver. Nei, jeg skjønner ikke hvorfor alle de der... De fortjener det, men de finner så mye... De finner masse bra ting. Oi, Charmander! Ja, du også, ja, gutt! Du også! Se her, du. Å, 229. 83, veldig, veldig bra. Du har jo på incest. Har du fått Charmander? Jeg fant den, jeg fant den. Endelig! Jeg fant Charmander! Jeg fant Charmander! Se her, du. Å, en star! 435, ja, veldig, veldig bra. Vi kjører, sånn jeg pleier å si, Berry. Og så pleier vi å bomme på første forsøk. Det kan skje vi treffer nå. Oi! Ja. Og så klipper vi inn hit. Og så ser du Magic. Hoho! Nå kommer den hoppe ut. 1, 2, hashtag dem opp! Nei. Husker du hver gang du sa det, så pleier det alltid å feile oss. Hva var det jeg sa? Jeg sa Kjelsås, og så gledde du deg. Nei, Kjelsås er bare... Kjelsås! Oi, jeg klarte å få Terminator på oss, jeg. Minigris! Å, det er det. Denne her er vanskelig å... Ok, etter fjerde forsøk eller et eller annet. Hashtag tommel opp funker ikke, så da tar vi en liten hashtag tommel opp. Nei, det funker ikke heller. Hvis du prøver å kaste deg, skal vi sjekke om du får den. Kanskje du holder mobilen. Og så kaster du. Skal vi sjekke om du får den. Men, ass! Skal vi se? Skal vi se? Man prøver en av linsebussene og ta den. 2, 3, 4! Se der! 4! Se der! Det er magic finger, liksom. Rabatt på kort. Ikke sponset, men Fodora, eller hva man utkaller. Det er selskap som leverer mat på det der du bor. Dessverre så leverer ikke det der jeg bor. Ja, men da tar jeg de to da. Jeg kan bare dra et eller annet sted for å alltid levere. Nå har jeg gått litt rundt og prøvd å finne ting. Jeg har ikke funnet så mye. Jeg tenkte å ta et forsøk til noe sånt, og så forhåpentligvis så finner vi Magikarp. Ja. Se hva jeg fant! Oi, da gikk den i dvale. Se hva jeg fant! Jeg fant en Eevee! Ja, ja. 15 combat power, det funker. Vi traff den første forsøk. Det er imponerende at jeg traff den. Jeg kan evolve den! Å, jeg fikk den! Hva bør jeg kalle den før jeg evolver den? Ja, da er dagen over. Nei, han er jo ikke det. Det er ganske mye igjen, egentlig. Det er mye igjen, men episoden er over i hvert fall. Ja, det er den. Ikke glem å like videoen her. Klarer vi å ta en hashtag tommel opp, alle sammen? Hashtag tommel opp. Ja, ikke glem å kommentere ned i kommentarfeltet. Og hvis du ikke er abonnert, så gjør du det, for da kan du bli en del av linsviser. Da blir du drept. Nei, det blir man ikke. Men, ha en faktisk fin sommer. Ha det bra.